I dag var jeg hjemme fra skolen, fordi jeg skulle til øyelegen. Vanligvis tok det ikke så lang tid, men jeg skulle finne ut hvilken styrke jeg skulle ha på brillene mine. Så hun tok sånne dråper på øynene mine, så at øynene mine, pupillene mine, ble dritsvære, og jeg fikk nesten ikke til å se noe. Og så måtte vi gå en 40 minutters tur, og eller hvert fall ferra ut, så kom jeg tilbake, så det tok jo hele dagen, så det var ikke vits å være på skole. Så gikk vi bare gjennom senteret en gang, og det kjøpte mamma noe til meg. Så jeg tenkte å vise dere det nå. Og her kommer det. Det var bare kjøpt ting til treninga, så... ja. Det første som jeg kjøpt var... hva er det her? Det er en treningstights. Men sånn, se sånn ut da. Det er noe man skulle vise nå. Den er fra Kuvus, og kostet 199. Så kjøpte jeg en jakke. Eller en mamma. Treningsjakke. Fra Kuvus kostet også 199. Og så, til slutt, så fikk jeg en singlet. Treningssinglet. Jeg vet ikke hvordan merker det fra. Kips er det. For 146. Og den er også fra Kuvus, kostet 99. Og så kjøpte jeg meg bare en liten Mentos. Ja. Ok. Jeg håper dere blir fornøyd, så snakkes vi. Ha det!